Ja, ikke all verdens tid nå, heldigvis. Mobiler, vet du, de... Beklager. Mobiler kan du lade, de jo fortsatt i gang, men det her skrur seg av da, når du lader den opp. Ja. Så det er ok, hjelp med å huske. Hvor var vi igjen? Ja, en annen ting som er vanskelig når det gjelder sånn som det her, det er at det er klart at når du, hvis du skal planlegge og gjort ferdig revisjonen i mars da, og så plutselig for å høre at den skal selge, i april at den skal selges, så har jo du revidert uten å vite at de var i salg, og kanskje lagt det i øvre intervallet. Hva da liksom? Så det er jo klart at du det er vanskelig der altså. Men i hvert fall teorien er at når du vet det, så skal du legge i nedre intervall. Men det er ikke alltid at virkeligheten er sånn at du vet det før du reviderer. Kanskje du vet det etterpå at du, den skal faktisk selges, og du er ferdig med revisjonen. Ja, ja, håper ikke noe feil. Nei, men du har levert revisjonsberetning og hele pakka. Tenk på at regnskapet er ferdig i mars, og så plutselig så i april får du vite at du, vi skal selge. Ja, altså, det er ikke sånn da, men... Da er det, altså, derfor må du på en måte hele tiden reservere det. Ja. Ok, dere skal få, ja, dere skal få en løsning her. Jeg kan bare dele ut da. Som sagt så skal det her bli komplett til slutt da. Ja, det var to der, tror jeg. Skal du ha en til, du? Jeg vet ikke om jeg har nok, så. Det legges, alt dette legges ut i fronten. Skal vi se, der, se om det er fire der. En til der. Da tror jeg du kan få en til. Er det noe som mangler da? En der, ja. Så... Nå blir det innmari mye på kort tid, begrep og sånn, men det er litt hensiktig slik at dere har hørt om dem, og så skal vi ta dem i dybde etterpå. Dette med vesentlighet, og da får du også litt svar på spørsmålene dine. På torsdagen så ser dere at jeg har satt opp et notat som heter vesentlighet. Det er lagt ut allerede jeg kanskje ikke har lagt ut, i hvert fall så blir det lagt ut da. Det er mulig at jeg ikke har lagt ut enda, for jeg vil ikke. Er det lagt ut? Ja. Jeg prøver å ikke legge ut alt for mye på en gang, da, slik at det blir forstyrrende når folk også skal tas ut. Jeg prøver å ta det litt suksessivt for å ta alt på en gang. Men det, altså, faktisk så er dette med vesentlighetsgrad, det er noe som er reelt. Altså. Hvis dere ser den... Dette med arbeidsvesentlighet som står her, det kan dere bare hoppe over forløpig. Dette med lite skrift til dit. Men bare legg merke til dette her nå. At, som vi skriver, i større selskap, for eksempel børsnoterte selskap, så er det ofte slik at selskapet har offentliggjort et resultat før revisjonen finner sted. Hvis dere følger med nå, så vil i løpet av januar, så kommer en del av disse børsnoterte selskapene med sånn pressemelding, så sier de resultatet vårt for 2014 ble sånn og sånn. Men regnskapet er enda ikke revidert, så det kan komme korreksjoner. Og så, her er... Her vil det vise oss at summen av de feilene har funnet i forhold til vesentlighetsgrensen ikke foretar noen korreksjoner dersom summen er innenfor grensen. Det samme gjelder revisor i datterselskap dersom morselskapet allerede har innarbeidet datterselskapets regnskap i konsernregnskapet, som dere kan. Det er slik bruken av vesentlighetsgrensen skal fungere i henhold til teorien. Og så tenkte jeg at, ja ja, inntil for et par år, tre år siden, så levde jeg en oppfattelse at en børsnoterselskap hadde aldri gjort korreksjoner. For du kan si det skaper sånn støy hvis på en måte... selskapet legger frem et regnskap i januar, og så viser det seg etterpå at revisor kommer med korreksjoner, så skaper det en viss støy. Så jeg tenkte at det skal godt gjøres på at revisor korrigerer regnskapet etterpå. Men det stemmer ikke. Og hvis dere ser notatet som vi skal gå gjennom på torsdagen, hvis vi rekker, så viser det seg faktisk at det er ganske mange tilfeller der det er et korreksjon av regnskapet mellom pressemeldingsregnskapet i januar og det som vedtas på generalforsamlingen kanskje i februar-mars, etter revisjonen. Så dermed er faktisk ikke revisors jobb bortkastet. Det er faktisk en del overraskende mange tilfeller der det var gjort korreksjoner. Jeg tror den undersøkelsen jeg viste der er tilbake fra 2011. Men det er faktisk tilfeller at det korrigeres også for børsnoterte selskap. Så, små selskap. Selv det små selskap. Der fungerer dette i praksis på en litt annen måte. I mindre selskaper er det dermed i praksis ofte slik at revisor korrigerer for alle de feilene han finner under sitt revisjonsarbeid, selv om de ligger innenfor arbeidsvesentlighetsgrensa og vesentlighetsgrensa.
Begrunnen for dette at feilen må korrigeres likevel, og da det like greit å gjøre det nå i stedet for å vente til neste år. Det høres jo fornuftig ut, ikke? I mange tilfeller er det slik at regnskapet leverer til revisor før årsoppgjørsposteringen for avskrivning, påløpte kostnader, skatt og disponering. Dette tar revisor seg av. Fordi det forventes at revisor skal beregne disse, og han har da sitt eget årsoppgjørssystem. Jeg kommer til å nevne to, jeg bruker finale selv. De to største er finale og maestro. De to største. Og der er det nemlig også innmari enkelt bare å føre på korreksjonene etter hvert, og så får du et oppdatert nytt regnskap. Så tar du ut bare et korreksjonsliste. Så i praksis er det vanlig å ta alle feiler du finner, legge det inn i finale, og så lage et nytt regnskap i finale, og så gir du den korreksjonslista til, som signeres av selskapet, til selskapet, og så bokfører de det etterpå. Slik at hovedboka regnskapet med stemmer med det du har i finale. Skjønner dere prosessen? Derfor er det vanlig å ta med alle feil du finner, og korrigere for dem. Og det er det vi nå skal gjøre i Fjordata-caset vårt. Ja, da venter du. Altså, du kan si at du gjør korreksjoner, finner en småtteri, men det korrigeres ikke. Men da må du føre det i 2015 nå, da, for å si det sånn. Og da blir det en feil i 2015, men den er til å leve med. Sånn? Ja, men du må føre dem, ja. For eksempel hvis de finner, la oss si, vesentlig er 10 millioner, da, og så finner du en feil på 500 000. Små ting, småtteri. Ok, da lever du med at 2014 var feil, og så korrigerer, så blir 2015 også 500 feil andre veien. Ja, men det er litt, det heter seg at du sier at regnskapet i det alt vesentlig ikke er feil. Så du bruker vesentlig også når, på en måte, når du konkluderer. Så det ligger innenfor, ja, altså, men altså, du kan si at hvis, hvis du for eksempel, hvis du har konkludert på at dette var korrekt, og det er greit altså, at den feilen visste vi om, men den var ikke vesentlig, så ingen skal ta det på det, tror jeg, altså. Det er... regnskapet var vesentlig korrekt, og ingen kan arrestere på det, selv om du kanskje la litt for høy vesentlighetsgrense. Ja, det var feil, men det visste vi om, men det ble ikke tatt. Det kan jo, altså, hvis da noen skulle begynne å kritisere revisor, så ville jo han kunne, i verste fall, kunne vise til sine arbeidspapirer at her, vi visste at den feilen var, og det visste selskapet også, men vi tok den ikke, for den var ansett for å være uvesentlig. Og da tror jeg, det er ingen som går til rettsak på noe sånt, altså. Verre er det hvis den var fortsatt til 5-10, og du burde ha funnet den på 15. Da blir det en verre case for det, som revisor. Ja. En liten ting til. Vi sa at det var høy risiko her. Eller altså, på grunn av det salget, så var vi litt mistenksom mot Finn Fjordsen, sant? At han kunne trikse og mikse litt med periodisering og sånn, før vi begynner å revidere, sant? Er du ikke enig i det? Det var jo hovedrisikomomentet vårt. Og så har jeg sagt at en innmari grei måte å oppdage sånne ting på, og på en måte sjekke ut kanskje om det her er det fornuftig, eller kan det være et spor av triksing her? Hvordan kan du ta over på en overordnet måte og sjekke ut det? Jo, start med bruttofortjenesten. Er den rimelig? Eller er den mistenkelig i år? Hvis dere noe som jeg hopper over fordi at jeg anser at dere kan dette her fra før, så har jeg her foretatt øverst på side 8 som dere fikk nå, en forløpig regnskapsanalyse. Er dere med på den? Det omfatter jo totalrentabilitet, den er god, og så hopper vi bruttofortjenesten, ellers så ser det litt lav egenkapitalandel, men det er jo før årets overskudd. Det er før årets overskudd, og så likviditetsskade sånn og sånn, men så ser vi på bruttofortjenesten. Hva slags bruttofortjeneste opererer de med når de plusser på og priser produktene sine? Hva slags bruttofortjeneste? Det var 15% av maskinvare. Ja, programvare ser grei ut. Maskinvare, 16,1 i stedet for 15, det er ganske mye det. Kan dette være signal om periodiseringstriksing? Ser dere poenget mitt? Den var litt overraskende høy. Den er helt strøken. Den ser overraskende ut. Altså, nå har jeg gjort det her innmari stilisert og forenklet, da.
Men ser du at vi allerede her får en liten sånn varsku om at her kan være periseringsfeil knyttet til hardware. Er du ikke med på den? Så vi skal notere oss det når vi nå går videre. Så konklusjonen når det gjelder regnskapsanalysen, du foretar den gjerne først da, ser hvordan ser det regnskapet her ut i år? Og det gjør du da på de tre områdene som dere kan for regnskapsanalyse. Jeg vet ikke om det er sånn fortsatt, men dere ser på lønnsomhet, sant? Den er bra, bruttofortjeneste, er betydelig høyere enn forventet. Kan dette indikere manipulering av regnskapet? Soliditet, svak, kan skyldes høyt utbytte tidligere år, men der kommer jo årets resultat inn. Og så lav likviditetsreserve, men ellers bra. Ok. Øker med meg så langt. Det vi har gjort nå, gjennom det at vi har fastsatt vesentlighetsgrensen til 60 000, vi har indikasjoner gjennom en bruttofortjenesteanalyse på at det kan være en manipulering av regnskapet. Nå skal vi begynne å revidere. Hva skal vi revidere? For enkelt sagt, så kan vi si at vi skal revidere saldobalansen. Vi skal revidere alle de kontoene som inngår på side 20. Hva får da? Jo, vi skal revidere alle postene for fullstendighet. Vi skal revidere alle postene. Når det gjelder balansen, så kaller vi det for eksistens. Når det gjelder resultatposter, så kalles parallellen for gyldighet. Ikke eksistens, men gyldighet. En kostnad er gyldig, en balansepost eksisterer. Og så var det dette med periodisering og verdsettelse. Er det noen som har prøvd å spise en elefant en gang? Hva gjør man hvis man skal spise en elefant? Det sammen har vi sikkert gjort det, vet ikke. Jeg har aldri regnet på det, men i hvert fall, hvis du skal spise en elefant, så bør du dele den opp i deler. Hva gjør du når du skal revidere et selskap? Hva gjør du når du skal revidere et selskap? Du må dele opp i håndterlige deler. Sant? Du må dele opp i håndterlige deler. Og da deler du det inn i noe vi kaller revisjonsområder. I revisjonsområder. Du tar område for område. Slik at det blir mer håndterlig. Det vi skal gjøre nå, og det gjør vi, og den områdeinndelingen i gulden, den skal jeg komme tilbake til. Vi skal ikke innom alle områdene i forbindelse med at dette kurset ble redusert fra 20 til 15 poeng, så tok vi nok bort noen av de områdene. Men poenget er at alle konti skal være inne på et område. Og det skal vi gjøre nå. Nå skal vi ta det første området sammen. Det skal vi ta sammen, vi skal ta andre området sammen, og så skal dere gå ta det tredje området, dere. Vi skal først se på likvidområdet. Så skal vi se på driftsmiddelområdet sammen, og så skal dere ta lønnsområdet, lønningsområdet. Ok, hva inngår i likvidområdet da? Likvid, bank og sånne ting. De er enklest ofte, og nå skal vi revidere dem først. Og vi skal revidere dem for påstandene der borte. Skal vi bla gjennom nå. Hvor finner vi i balansen, hva inngår i likvid- og bankområdet? Altså bankfinans, det er litt sånn glidende til deg, men nå tar vi alt som har med bank å gjøre av å kalle likvidområdet. Kan dere nå da foran på side 20, foran de kontene vi peker ut, kan dere skrive LI, LI. For likvidområdet. Er dere med på den? Nå begynner vi revisjonen. Hva er utgangspunktet for revisjonen vår? Jo, det er den overordnede revisjonsstrategien hvor vi har fastsatt risikoforhold. Men når det gjelder banken så er det ofte ikke noe risiko. Men vi må sjekke likevel. Da kommer vi her. Bankinnskudd, skattetrekkskonto. 1920, bankinnskudd. Der står det 9664. Skattetrekkskonto står det 108.000. Kassekreditt, 23.80, ser dere den? Alle vet hva en kassekreditt er for noe, sant? Kanskje noe som har en lønnskreditt, akkurat samme prinsippet. Du kan trekke opp til et visst beløp, en limit som det heter. Ok, i resultatregnskapet, vi tar ofte resultat- og balansepostene samtidig.
Hvilke resultatposter her relaterer seg til bank? Hadde jeg vært litt snill her, så hadde jeg skrevet bankrenteinntekter og bankrentekostnader i stedet. De to der, sant? Rentekostnader. For her vet jeg at alt gjelder bank da. Det er ikke andre rentekostnader, det er ikke andre, for de har ikke langsiktig lån. Ja, det har de. De har langsiktig lån, men det er bank det også. Ja, det er en post vi glemte på likvidområdet. Som angår banken i balansen. Søker du den? Pantelån. Ja, pantelån her. Helt korrekt. Pantelån her. 22,40. Vi har pantelån på 400 000. Ok. Og så har vi også egentlig noe som heter betalingskostnader. Her inngår også bank. Altså, 1240, de også, kan vi si, inngår i. Vi tar dem samtidig. Ja. Sitt nå dere. Nå sitter dere kun med den saldobalansen foran dere. Bare la den ha den foran dere. Saldobalansen, side 20. Så skal vi begynne å revidere her. For det, hva skjer på likvidområdet? Jo, nei, nå blar jeg feil her, vet du. Skal vi se. Sant? Bare ha det foran dere. Hva skjer på likvidområdet? Jo, altså på dette området skal vi revidere bankinnskudd. Banklån, renteinntekt og kostnader. I henhold til overordnet revisjonsstrategi skal den foreta en gjennomgang av kontotrav fra banken med sikte på mistenkelig private uttak. Våre revisjonshandlinger blir dermed, og dette kalles en revisjonshandling, og dette her kalles en revisjonsplan innenfor likvidområdet. Dette, altså tre handlingene her, det er revisjonsplanen vår innenfor likvidområdet. Hva er bestemmende for revisjonsplanen? Den overordnede revisjonsstrategien. Sånn? Den bestemmer hva vi skal, hvordan planen vår skal se ut. Og der står det, kontrollere utarbeid bankanstegning for alle konti, kontrollere renteinntekter og gjennomgå tilgjengelig kontotrag med sikte på private uttak. Vi skal komme tilbake til det. Ok. Nå, bla opp nå igjen på side 20, kontoutdraget. Det som skjer er at nå hopper vi først over konto 1920, går på den skattetekstkontoen. Mye står det der at vi har operert med. Gjør det ikke? Ok. Kan dere da bak den kontoen sette at vi har nå egentlig gjennom... Ja, dette her er en årsoppgave. Dere får jo årsoppgave selv på kontoen dere i banken. Dette her er årsoppgaven for selskapet. Hvordan får tak i den, det skal vi komme tilbake til. Er det godt nok at du går inn på nettbanken deres? Ja. Nei, det... Vi har noe som heter eksterne bevis og interne bevis. Men gi blaffen i det forløpig. Eksterne bevis er sterkere beviskraft enn intern bevis. Men i hvert fall, vi får tak i en sånn årsoppgave som banken har utstedt, sant? Og finner dere igjen de 108 000 her? Ja, det gjør du. Banken bekrefter at det som står i hovedboka på side 20, eller saldobalansen, stemmer overens. Og egentlig kan dere da bak 108, så kan dere sette E, eksistens, V, verdsettelse, og F for fullstendighet. Banken har bekreftet alle de tre gjennom en sånn kontotrag. Ja, kan jeg bekrefte banken her da? Kan dere gå ut på pantelånet, stemmer det? Med saldobalansen. Banken bekrefter 400 000, stemmer det? Ja. E, F, E, V kan du sette bak den. Bekrefter samme. Banken har bekreftet at det som står i hovedboka er rett. Er dere med? Så står det en note her. Kassekreditt og serielån er sikret med pant i selskapets kundefordringer og varebeholdning.
Da skal det egentlig stå en note i årsregnskapet om at de eiendelene er pantsatt. Men det hopper vi over her nå. Ok, er det flere konti her da? Den der nå... ja, skattetrekskontoen, ja. Bankinnskuddet på 96,64 her da, stemmer det? Konto 1920, hva står det der? Ok, 1, 2, 3, FEV, sant? Begynner å ligne noe av det her. Kassekreditten da? Hva står det hos oss? 34,64. Hva banken sier da? Ja, en også har gjort en bankavstemning før. Det at vi avstemmer det banken har med det vi har. Vi avstemmer med det banken har med det vi har. Banken, hva sier banken? Jo, banken sier at her har det vært bevegelser i henhold til kontoutdraget. Dere går inn på saldoen dere, sant, på nettbanken, så kan dere ta et kontoutdrag. Vise alt, oi. Men banken opererer med 36,650, og vi hadde 34 etter andre. Her er det altså en differanse. Vi må passe på at vi korrigerer sånn at vi blir ajour mellom banken og hovedboka. Det kalles en bankavstemning. Her har dere den. Hvis dere leter litt, så ser dere at banken opererer med den, vi opererer med den. Hvis dere leter, så ser dere at det er tre poster som vi ikke har ført, som banken har ført. Nemlig rente i fjerde kvartal, provisjon og betalingstjenester. Dette er en bankavstemning som på en måte avstemmer det banken påstår og det vi har, og så må vi se hva det er, og så må vi korrigere for de tre. Skjønner dere poenget? For dem som har portet det her i praksis, så er dette her enkelt. Men hvis man ikke har det, så er det litt vanskelig. Altså, det tar litt tid. Men dere skjønner poenget. Det er akkurat sånn som dere... Altså, dere har sikkert oppdaget selv og liksom ringt banken. De trodde at de skulle ha 34,664. At de hadde trekt det på kontoen din, lønnskontoen. Men så var det 36,650. Og så kommer vi... Ja, men det var jo fordi at de var ute på nyttårsaften, sant? Et eller annet sånt. Og så belastet det som jeg glemte å ta hensyn til. Altså, det er litt det samme. Poenget er... Det her er jo... egentlig helt uvesentlig. På et selskap på en million, på en omsetning på 13 millioner, så er dette uvesentlig. Enig? Men så sa jeg at når vi først finner en feil, så korrigerer vi den likevel for å stemme det overens. Ferdig med det. Og hva gjør vi da? Jo, vi opererer sånn her at det er så enkelt å bare lage en korreksjon. Her har du korreksjonen. På dataform da. Samme som på T-konto. Vi må øke trekket på kassekreditten med 24,86. Slik at det blir 36,650, og så må vi resultatføre betalingskostnader og rentekostnader. Ja? Men som du vet sin korreksjon, hvor nødvendig er det å hente inn bilager som viser det? Er det nok å ta det reviser som gir korreksjon og bruke det som bilag? Det du gjør her nå, altså du lager det her i et årsoppgjørssystem, og så skriver du bare kommentarer, hva det er for noe, for du har en stor kommentarkolonne. Og så gir du det til selskapet, som da skal etterføre dette i hovedboka si. I det tilfellet her, så vil nok dem da sannsynligvis ta et kopi av det kontoutdraget. Altså, for dem må nemlig dokumentere litt mer grundig da. Ja, dem må det. Og det de gjør da, vil ta et kopi her, og så bare slår de en klam over de tre der. Og så den posteringen. Sånn, men de må etterdokumentere. Men det trenger ikke du, altså du vil nok også sannsynligvis i ditt revisjonsarbeid, i revisjonsmappa di, ta kopi og si at her må det korrigeres for. Og så tar du... I mappa di så framgår det da at du vil føre fram denne korreksjonen. Det som er artig med sånne dette er artig. Det er faktisk ganske artig med sånne bankoppgaver, det at du også kan avstemme renta. For hvis du ser her nå, bankrenteinnkostnader, hvor mye var den på hvis du i hovedboka til selskapet? Rentekostnader? Ja. 51,747. Ok, hva opererer banken med? Dette her er et eksempel på årsavstemning, totalavstemning. 57,000, ja. Altså mye mer. Nå har vi tatt 2,400 av dem allerede. Er du ikke enig?
Altså, ta den differansen. Ta det som står i hovedboka. Du sa 51.000 noe. Det sånn dere helt på, skjønner du. Det litt tall... Ikke bare det, men det litt sånn... Det bare for at dere skal få litt forhold til det, og det blir enda... Altså, det blir mindre teknisk andre ting, altså. Ok, dere får 51.000, og så sammenlignet med 57.490. Hvor mye differansen? 5743, og så vet du at vi har allerede korrigert her nede for 2486. Trekk fra den. 3257. Ja, hva kan det være da? Så tenker jeg, det lånet. Det langsiktige lånet. Når hadde det siste forfall? Og så tenker du, det låner, ja. Nå må jeg sjekke når hadde det siste forfall. Og så går du inn da, så du kan lete forskjellige plasser. Du kan gå i kontrakten, du kan gå også på det som er postert på lånet. Når, du kan gå inn i hovedboka på lånet, og så ser du når de hadde siste forfall. Og det har jeg faktisk her da. Og si fra hvis det her blir, nei, jeg har ikke tatt den. Unnskyld, jeg trodde jeg hadde den med. Nei, jeg tok ikke med den selv. Stemmer, jeg tok ut den, ja. Ok, men så du kan gå også på lån og forskjellig sånt. Unnskyld, ja, du skulle tatt, når jeg sa 24,86 var feil, du skulle tatt 24,10 her da, på rentekostnader. Men du får en liten feil, men jeg har ikke noe å si. Men du finner i hvert fall at du savnet ca. 3000, og så finner du at det siste låneforfallet, det var i slutten av oktober. Og så tar du og beregner renta i oktober, 400.000. Gange 0,10, det er jo nesten kommet feil på renta her da, men vi forutsetter at renta er 10%. Nå er det snart 1%, er det ikke? Og så deler på 12, og så finner vi at vi må avsette for rentekostnader i desember. Nå oppgav jeg feil navn i tall i sted. Og hvis du avsetter med rentekostnader på 33,33, så får vi faktisk at rentekostnaden, sum rentekostnader stemmer helt med banken. Er du ikke med på det? For da stemmer, får du akkurat de 57.000 som banken skulle ha. Som banken påstår. Dette er en sånn totalavstemning som du ofte gjør i noen tilfeller. Ok. Kan dere da gå bak rentekostnad og renteinntekter og sjekke FGP. Bare sette fullstendighet, gyldighet og periodisering er korrekt. Bak rentekostnader og renteinntekter. Ja, du kan si etter at det er korrigert da. Egentlig, det som skjer nå, som jeg ber ikke dere gjøre det, for dere skal få et komplett alle korreksjoner til slutt, men du kan si i den endelige salgbalansen så vil det nå stå 57.000, og bak det så bør det stå FPV. FGP, mener jeg. Sånn? Det er helt korrekt altså. Etter at du har gjort det, så er de oppfylt. Så egentlig så bør ikke det gjøres nå, men det bør gjøres i den endelige salgbalansen når vi har korrigert for det. Men dere skal slippe å føre inn alt det her, men dere skal få et ferdig regnskap med alle korreksjonene vist bortover. Ok. Og faktisk så vil også kunne se at betalingskostnader nå stemmer overens med årsoppgavene, men det har ikke noe å si. Så tar vi neste område. Altså vi deler opp i områder, nå tar vi neste område. Og da tar vi varige driftsmidler. Ha nå foran dere for det første, hvilke konti har foran dere i salgbalansen? Hvilke konti i salgbalansen vi nå skal revidere? Start først med balansen. Inventar. Og så under der så står det akkumulert avskrivning i inventar, for dette er med ført på hver sin konto. Dette er en bruttoføring hvor du fører anskaffelsen for seg og avskrivningen på en egen konto. Ja, og så har du mer da. Kontormaskiner. Ja, samme, de to. Du kan skrive DR, nei, VD kan du skrive foran. Varig driftsmiddel. Eller DR, eller vi skriver VD vi.
Okej. Okay. Det flere i balansen? Nei. Resultatregnskapet da. Hvilke konti i resultatregnskapet relaterer seg til varige driftsmiddel? Ja. Hva står det der da? Skriv ED foran den. Null, ja. Fordi at ofte så sier mange små bedrifter sier at revisor, du beregner avskrivningene. Det tar du det av. Det tilfellet altså. Det tar du det av. Det andre konti som inngår? Har du ikke en konti som heter gevinst ved avgang? Er det noe sånt? Helt oppe her nå, 3000-serien. Står det? Null, ja. Ok. Kan det hende at vi skal så noe der? Det er spørsmålet om vi får opplysninger om at det har vært noe avgang. Er du ikke med? Nei, det går inngår i varekretsløp og innkjøp og sånn. Skattmessige avskrivninger. Det inngår i skatt. Men inngår, det føres ikke her, men det inngår i skatteberegninger etterpå, senere. Ok. Hva har vi da som bekrefter? Og nå skal vi bekrefte for resultatpåstanden det her og for balansen det her. Ja, Kristian har mint meg på det her. Men det er ikke så mye som tåler her da. Ok, hva har vi som dokumentasjon da? Jo, da har vi noe som heter driftsmiddelregister. Her har vi driftsmiddelregisteret per utgangen av i fjor. 430 000. Hvor mye står det i på driftsmidlene nå? I akkumulert anskaffelseskost, ja, første kontoen. Står det 480 000? Ja. Ja, den har du her, sant? Her ser du alle driftsmidlene som inngår, og når de har vært kjøpt. Og her ser du hvor mye de var avskrevet med akkumulert i fjor. 280 000. Står det 280 på den akkumulerte kontoen? Det som må gjøres nå, det at vi må beregne... Dette blir fortsatt litt teknisk der, da. Men det, altså, du kan si revisjon på varelager og sånn, blir mindre regnskapsteknisk etter hvert. Men det henger ihop med regnskapet, det her. Og derfor er det en grunn til at dette kommer etter regnskapskurset. Men ser dere da at det vi må gjøre nå er beregne avskrivningen på nytt neste år. Det vi må være obs på da, det er for eksempel at vi ikke må drive og avskrive kontorpult A en gang til, for den er allerede nede i null. Kontorpult B, den var nesten nede i null, den skal bare avskrives litt rann. Og så videre. Er dere med på den? Jeg skal hoppe over kontormaskinen forløpig. Her har dere da beregninger av avskrivningene for i år på kontorpultene. Du ser at her er nede i null. Unnskyld, her er nede i null, ja. Altså tre andre kan ikke avskrives helt år, for de er på siste verset av alderen sin. Og så ser dere den nye på 50 000. Den avskrives med null fordi den ble kjøpt 31.12. Det kan jo diskuteres. Jeg mener jo det at man i prinsippet burde man avskrive en måned uansett da. For at den er tatt i bruk, bare for å markere at den er tatt i bruk. Og den har sikkert fortsatt verdifall på en måned, bare ved at du har kjøpt den, som en bil, sant? Men ok, den står i null, og her har du avskrivninga. Så det vi må gjøre her nå, det er å avskrive 78 000. Jeg tror det står som en korreksjon her. Avskrivning 78 000, og 78 000 på kredit her, og 78 000 som avskrivning her. Ja. Ja, den står med null her, ja. Ja, null der. Ja, og så året etterpå. Så står den også med null. Her, skal vi se, her, ja. Der har du X6 og X7. Og så
så ser jeg at det står 200.000 der, ja. Ja, 20.000, ja. 20.000, ja, og så skal henge det sammen, eller skal det være null, eller? Nei, nei, for dette er anskaffelseskosten. Sant, anskaffelseskost, så de står hele tiden. Sant? Men det er bare tømt alt her da, for at du skal fylle på. Men det er poenget da, at her er ikke noe mer å fylle på. For det, du bare tar det som står null der. Årets er null. Sant? For den her er jo ferdig avskrevet for lang tid tilbake. Eller lang tid for noen år, eller i hvert fall i fjor da. For den ble jo anskaffet allerede i XT1. Og der var jo den ferdig avskrevet i XT5. Fem år, sant? Sant? Så det bare er med for komplettighetens skyld da. Så dette her er anskaffelseskost, dette her er akkumulert avskrivning. Eller avskrivning, årets, akkumulert, og så netto bokført verdi til slutt. Ok? Så gjør vi det samme for kontormaskiner. Men der står det altså at... Der står det noe spesielt, ikke? Før vi skal begynne med regnet. For her står det kontor, altså her er det samme for kontormaskiner. Her har du historikken. Det står 885.000, står det ikke? Og så står det med akkumulert avskrivning 180, stemmer det? I saldobalansen. Nei, dette var kontormaskiner. Jo, 180, ja. Og så står det i tillegg nå, står det ikke? Jo. Så står det i tillegg, så står det kontormaskinen A ble solgt 31.12. for 20.000. Akkurat, det er av og til litt regnskapsteknisk der altså. Beklager, men det blir mindre av det etter hvert da, når vi begynner på salgsområdet og sånn. Akkurat dette er jo litt teknisk da. Hvis vi ser på... Den maskinen, skal vi ta det bare før pause, bare sette opp den maskinen A. Hva heter den igjen? Er det noen maskin? Kanskje det ble solgt? Kontormaskinen A, ja. KMA. Og KMA, akkumulert avskrivning. Hvor mye stod først i første? Den stod først i første, bokført, anskaffelseskosten var 45. Og akkumulert avskrivning var 15. Sant? Det står her. Altså hadde den netto bokført verdi ved inngangen av året på 30. Det står også her da. Her er avskrivningen 3 år. Og så selges den for 20.000. Kredit 20, fordring, salg av maskin på 20, for det sto at den ble ikke betalt kontant, 20. Hva må vi gjøre før vi regner den gevinsten i tillegg? Det kan dere tenke på i pausa. Hvilke posteringer gjenstår før vi er ferdige med behandlingen av den avgangen? Nå har vi tatt salgsummen, men vi må jo tømme maskinen mot gevinstkontoen. Det kan dere fra før. Og spørsmålet er hvordan vi skal gjøre det, og så tar vi pause på det, og så møtes vi igjen om et kvarter.